Ja! Böcker. Ja, en bookclub betyr. Yes. Har du lest noe spennende i siste? Nei, men jeg skal lese noe spennende snart. A new book by G.R.R. Tolkien. Tolkien? Yes. Fordi sønnen har vært en søtnos og editet sammen scripts. Nice. Så det literally en ny bok, liksom. Så det blir ganske nice. Leser du noe mye til vanlig sånn, utenom ringende serie, omma til omma? Jeg leser ganske lite, egentlig, men jeg har lyst til å lese mer. Ja. Så jeg har egentlig ikke lest noe særlig mye spennende, nei. Ja, nå må du sitte og pirke på dassen din mens jeg passer på at det ikke kommer noen. Det kommer noen. Så. Ja, så jeg må slutte med en gang. Ja, eller vent litt da. Jeg må slutte av noe. Ja, gjør det. Så jeg kan drive og prate med dem, så. Excuse me. What? Du får bare si fra når jeg skal pirke, du. Ja, la den gå forbi en gang først, da. Oh yeah, keep going. Ikke suspekt at han står og stirrer i veggen. Mm. Bare keep going neste gang kommer også, egentlig. Siden man har tid på seg til å kjøre dialogen, ikke sant? Til å på en måte bestemme seg for hva man skal si. Så lenge jeg venter, så lenge jeg kan, før jeg sier noe, så går det bra. Du får bare si fra når jeg skal slutte. Ja. Det er greit, ja. Jeg har lest alt for lite av oss. Det siste jeg har lest var i Wonder Woman-bok, da. Ja, stemmer. Den snakket du om, ja. Det var ikke så verst. Det var ikke så jævlig bra heller, da, men... Excuse me. What? I'm freezing. Jeg bare stopp, da. Skal stoppe? Ok. Stopp for å stirre her igjen. Gå og legge deg inn mat. Der, ja. Ja, nå tror jeg du skal klare å bli ferdig. Ja, nesten ferdig, ja. Så det gikk fort. Jeg vet om jeg skal binge, da. Så kan du gå på og lukke. Nei, jeg må vente til du gir den til meg, stemmer. Åja, oh, som jeg gjør det til deg, ja. Mm. Men hvordan gir jeg deg den... Åja, så enkelt var det, ja. Så må du stå... Hvordan keep a lookout, sånn... Åja. Oh, jeg tror du må slutt for han kommer til deg først. Det er det som er litt sånn weird her nå. Men ok. Men er det noe vits for meg å holde den opp da, hvis den går hit og bare går tilbake igjen? Han kjenner... Åja, nå kjenner Anna vakt også, ja. Ja. Det er jo bra. Det blir jo koselig. Ja, du kan distrahere han der, du. Hvordan gjør jeg det? Det dukker opp automatisk. Så bare velg et eller annet som... Bare vent om du velg. Ja. Å nei, ok. Jeg trodde han... Ok. Sorry. Det var to sånne sirkler, så jeg lurte på om begge sirklene måtte bli tomme eller sånt, ikke? Mhm. Nå er han borte, hvertfall. Nice. Toilet boys. Toilet boys. Can't decide which skrue. Ja, nei, det er kjent til meg, andre bare... Hvilken skrue skal jeg ta? Kjem ikke den andre veien. Ah, ja. Det var han som gikk bort, da. Så jeg lurer på om han der dukker opp først. Men det ser ut som om han dukker opp snart, da. Ja, det er enig. Kan tappe litt. Men... nå! Åh! Timing! Men ja, jeg oppholder ikke vakta der siden han går bort til meg. Så bare vent til han... Du rekker ikke å gjøre så mye på den tiden her. Det dukker jo på en option til å stoppe meg. Herregud! Nei, du rekker ikke. Det tror jeg var ganske nærlig. Han gikk rett forbi da. Like a machine gevær. Like a virgin. Hæ? Hey! Det var ikke greit.
Jeg skal ikke lyge. I hvert fall ifølge det du har fortalt meg, så er det ikke mørkt. Neida. Jeg er trygg for vampyrene. Oh, fikk jeg så litt av den der What We Do in the Shadows i går. Åja, er det den der taco-vakini, eller hva faen den heter? Ja, Tor Ragnar og Krishe sier. Ja, ja. Hva er det? Taika Waititi, tror jeg det er. Ja, noe sånt. Det er jo en sånn The Office, bare at det er fire vampyrer som bor sammen. Ja, det sånn jeg har vurdert å skje en, ja. Det er sånn mockumentary-humor, som jeg egentlig er ganske tander på, men det var ganske lok, ass. Fy faen. Jeg hadde fått den anbefalt for lenge siden, kanskje. Sånn når den var relativt ny. Mm. Så hadde jeg hørt om den før Ragnarok, liksom. Ja. Den var litt fun, altså. Den var det. Ja, får se om jeg ser den en dag. Men der, ja. Må jeg vente på det? Fuck. Apparently, siden jeg brukte så lang tid på I'm going, going, but sniff an adventure. Sniff my anus, sniff my anus. Sniff my butt, yeah. Inhale through your nostrils, my crack, my crack. Ok, oppstigen, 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 oppstigen. Jeg må vente og klatre opp hele stigen før jeg kan begynne å gå. Ikke det typisk da, gutter? Mhm. Gå på sniffmycrack.org. Nei, hva med larver da? Neida. Så hvor ille kan det være da? Det kan være ganske ille. Ja, faktisk. Skal du opptrappe kanskje? Neida, jeg skal brekke av noe rør og noe drit. Å nei. Får ikke til noe selv. Nei. Må jeg hjelpe deg med alt. Det er faktisk litt komisk å spille her. Hvor mye skit du faktisk ikke får lov til å gjøre selv. Ja. Jeg prøvde å være i veien for deg, men something to stop the fat with. Jeg bare hold den litt, Rasmus, jeg tar. You dick, Rasmus. Jeg vil ha litt blod og gør. Vi må gjøre på den litt igjen. Du er en real penis. Med forhud. Og balls. Håratte, slimatte balls. 4 days. Du vet når jeg har vært og gått lang tur i fjellet. Ja, vel, du. Også. Ja, ok. Du vet når du har vært og gått tur. Jeg trengte ikke å si noe mer. Hashtag slim. Du vet da når du har gått tur i fjellet, og du bare, yep, I know. Du vet, bare ja. Fjelltur. God sak, ikke? Jasmin! Jasmin! Yeah, ok. Ja. Jeg får ikke åpne et skap alene, ikke? Action Pete. Skal se om jeg klarer å slippe røret. Åh, jeg bare trekker ut strømmen, jeg. Nei, jeg er opptatt med å prøve å glitche røret utenfor. Og jeg sa at jeg forsvinner. Jeg fikk en TV. Whatever. Not me! Jeg kjenner meg. Ja, da, jeg kjenner. Slapp av. Det er masse som var med. Jeg blir stresset og mister fokus. The depths of Tartarus lies beneath. It's a long way down. Yeah. We're gonna need something to get down there. Har litt sånn Shawshank Redemption-vibes. Mhm. Tror faktisk ikke det har skjedd den. Han må skjønne. Jo. Jævlig bra film. Sånn mange ganger der jeg har kommet, eller jeg har skrudd på TV-en og bare, åh, der var han. Ja.
Sånn, men da han jo ganske langt ute da. Ja, ikke sant, det sånn, det her en film jeg har lyst til å se alt av. Du burde gjøre det. Det er Morgan Freeman som sitter og gliser. Ja. Som han gjør. Det er jo den filmen som gjorde han kjent som sånn forteller stemme dude liksom. Mm. Sin all voiceover er jo han som gjør. Men han er jo også med i filmen da, men yeah. For det er jo teknisk sett en annen hovedperson. Men det blir fortalt fra Morgan Freeman da, på en måte. Veldig bra film. Petter, vil du identifisere deg som et laken? Ja. Nice. Hvordan det? Sånn, da har jeg en rolle til deg. La meg gjett, skal jeg, ja, skal jeg late som jeg er skittentøy? Og så blir jeg med for langt, så jeg havner i oppvaskmaskinen. Ja, oppvaskmaskinen. Jeg lover opp. Faen, det har vært funnig om de har gjort det, altså. Ja, det er trist. Det er faktisk en mor som klarte å ta livet av ungen sin med at han var inne i vaskemaskinen. Og hun visste ikke det. Så hun bare puttet inn klær, ikke sant? Og visste ikke at ungen var der. Det var... Yep. Tenk deg en følelse når du åpner opp der, da. Det må jo være noe av det verste i verden. Jeg har hørt noen stories om snøfresere, altså, ja. Som faktisk topper det litt. Ja. En far som kjørte over ungen sin med snøfreser. Mm. Hvorfor er snøen rød, liksom? Åh, gud, det blir dårlig, liksom. Altså, kan du oppleve noe verre, liksom? Det tror jeg ikke. Nei. Det tror jeg ikke. Det går jo an. Skal vi se om jeg skal bort hit og gjøre noe kødd? One of them cards back there. Sure. Name and number, please. Vincent Moretti, 3465. Vincent. No, there's no Vincent here. Sorry. You look like you're a smoking kind of guy. Well, I guess I probably am. You know, I've got a good pack right here. I think it's got your name on it. Ah, thank you. Why don't you go and treat yourself? I might just do that. Sorry, nasegraven litt i veien. Beklager, så... Ja. Skal vi bare bli med? Jeg putta opp i noe skittentøy, ja. Vi er nødt til å dekke deg i skit, Peter. Ja. Kom da. Jeg tror kanskje du er nødt til å... I don't know. Bare hent mer skittentøy å legge oppi. Jeg tror du må oppi først. Eller whatever, egentlig. Nå har du noe mjukt å ligge på. Sånn, mens alle ser på. Oi. Det dukket opp et laken, magisk. Det gjorde jeg. Sutter over at det stenker ned. Jeg tror... Jeg kan dekke meg til noe. Mm. Du vil bare hive på flere laken bare for å... Ja, altså, jeg synes det er en beroligende handling. Du, bare... Se oppi der når du kaster oppi noe. Se, altså, det sitter jo bare en død der, det er jo ikke noe laken eller noe sånt. Men kjør det der, da. Oi, oi, oi. Ja, jeg lurer på om det her er bra, altså. Skal vi huske ikke da kjørte den her litt mer drastisk? Ja, men så er jeg bare... Ah, fuck! Det er mykt, men det er samtidig hardt! Det er spiffbok. Ja. Tittøy! Oh, Leo. Let's see what we have. All right, it's good. Yeah. Sikkerheten, ja. Den er... Det er bare meg, eller ble det rødt laken nå? Det ble rødt laken. What? Du prøver å provosere den her, da. Men hva gjør jeg nå? Åh, ok, den var
sånn, jeg og Geira la merke til en glitch her, og Game Grumps, du ser det samme greiene. Du ser notatboka til den kisen som ligger der. Hmm? Du ser notatboka som ligger oppe i søppelbunken. Ja, ja, ja. Den lå bare i løse lufta før. Fuck. Dicks. Hva gjør jeg nå? Steal sheets. Du må låse opp døra her til meg. Men det står at jeg skal bare steal sheets. Ja, men jeg vil være med! Jo, that's fair. Men det er fair, men da synes jeg spillet gir meg rare beskjeder. Hvis det står steal sheets til meg, det står ikke at jeg skal hjelpe deg å komme gjennom, liksom. Nei, nei, men du må jo finne ut av ting selv. Men den gir meg jo ordre. Åja, det var... ok. Uff. Det var bare en dude her, ja. Just a dude casually being. Her og borti møtte vi på en glitch. Ja, det var det. Det var utrolig komisk. Der skal dem ligge. Ok, sånn. Sånn, ja. Ok. Glitchen var han. Det trigget aldri å gjøre her. Ok. Du stod sånn og holdt opp, mens jeg stod og strakk meg ned etter den. Det skjedde liksom aldri. Du bare stod lost fast under det. Kom igjen da. Ja. Gi meg en millimeter til, liksom. Nei, du strekk deg litt lenger, liksom. Så jeg gøyre å stå her i hvert fall sånn 30 sekunder og bare flirt. Trenger bare tre? Ja, ja, ja. Det var ikke noe langt ned, så det var bare sånn 20 centimeter. Åja. Men vi må ha laken. Ja, sånn et laken er jo sikkert nesten 2 meter da, men vel. Mm. 2, 4, 6, det er jo fortsatt... Ok, 6 meter er jo egentlig ganske... 2, 4, 6... Men du må jo knyte dem sammen ganske bra da, så da forsvinner jo noen... Ja. ...centimeter. Yeah. Yeah. New album by Kanye West. Yeah. Not a fan of heights. Not really. Let's hope these sheets will hold together then. Will laken han hold together then? Best å spørre spøkelsen. Helt riktig, Rasmus. Laken Lars, eller noe sånt. Laken Lars, som bor i skapet. Mitt navn er Laken Lars. Å nei, det er Laken Lars. Å nei.